Nå er det slutt på grunn av demoner. Henge opp tingene våre i lianer? God idé, Daphne! Noe jeg husker fra leirbolljentene. Holder alle ting borte fra leire, fuktighet og maur. For ikke å glemme løver, leoparder og slanger. Nei! Det trenger vi ikke å bekymre oss om her. Men siden dyra fordufter fra stedet, er det rart det er så mange insekter. Hvis det var så mye insekter der jeg bodde, altså, så ville jeg blitt redd jeg også. Demonene fra jungelen er tilbake. Alle sammen, splitt opp! Oh, cool!